La oss snakke om verbet å bli, som bøyes. Å bli, blir, ble, har blitt. Selvfølgelig skal bli. Dette er et verb som er ganske vanskelig for mange å forstå når vi skal bruke det, og hva som er meningen med dette verbet. For det har veldig mange forskjellige meninger. Det første vi lærer, og det letteste å forstå, er at vi snakker om noe som skal skje i morgen, eller neste uke, eller en gang i fremtiden. Og så sier vi, blir det fint vær i morgen? Vi vet ikke hvordan været blir. Så vi lurer på, vi tenker, kommer det til å bli, som vi sier på norsk? Når det er noe vi venter på i fremtiden. Når vi så har sett på TV eller lest på nett at det skal bli fint vær, så sier vi det. Det blir fint vær i morgen. For det har meteorologene sagt. Det har jeg sett på TV. Det er sikkert. Vi sier også når vi skal på tur, for eksempel. I morgen, vi skal på tur. Og vi lurer på om det blir en fin tur. Fordi vi vet ikke, det kommer an på om det blir fint vær, om det blir hyggelig å være sammen med vennene våre. Så, når vi da dagen etter snakker om turen, så sier vi, det ble en fin tur. Og det er fordi at vi ikke var sikre på om turen skulle bli fin. Altså, vi kan si, det var en fin tur, fordi vi bare forteller om turen. Men, hvis vi var snakket om på forhånd om det kom til å bli en fin tur, fordi vi ikke visste det, så sier vi etterpå, det ble en fin tur. Det blir fint vær i morgen. Det ble en fin tur. Så vi bruker blir også i, når vi snakker om noe som har skjedd, ble. En annen type som dere har lært er hvor lenge blir du? Når vi snakker om hvor mange dager, hvor mange timer, hvor lenge, og da bruker vi blir. Det betyr da, om du skal være her, hvor lenge skal du være her? Så i stedet for å si være her, så sier vi bare blir. Det er mye enklere, så verbet blir gjør det mye enklere å snakke. Og vi liker det på norsk, å snakke enkelt. Og det er noe du kan lære, å ikke bruke så mange ord, men snakke enkelt. Altså, hvor lenge blir du? Svaret, jeg blir i 2 dager, for eksempel. Eller, vi kan også si på en annen måte, hvor lenge skal du være her? Hvor lenge skal du være? Altså er det enklere å si, hvor lenge blir du? Hvor lenge blir du? Hvor lenge skal du være? Betyr akkurat det samme. Så her kan vi bruke skal være i stedet for bli. Når vi snakker om lengde. Hvor mange dager, hvor mange timer, hvor mange uker. En annen ting som er ganske vanlig, og som dere forstår, tror jeg, de fleste, det er at vi sier, blir du med? Som da betyr at vi spør noen om de vil være med. Så vi kunne også si, vil du være med på kino? For eksempel. Men i stedet for å si, vil du være med på kino, kan vi si, blir du med på kino? Og dette er veldig vanlig måte å snakke norsk på. Når vi lurer på om det er noen som har lyst til å være med, så sier vi ofte, blir du med? Hvis vi så melder oss inn i en klubb, eller begynner på et kurs, så sier vi, blir med på kurset. Jeg ble med i klubben. Jeg gikk dit, jeg skrev meg inn, og jeg startet opp. Så, være med, bli med. Blir du med på kino? Jeg ble med i klubben. Vi kan her, og så kan vi også bruke være.
Jeg, men ikke i jeg ble med i klubben. Der kan vi ikke si jeg var med i klubben. Hva er forskjellen? Jeg var med i klubben. Det var noe som skjedde før. Og jeg er ferdig. Jeg er ikke med lenger. Men jeg ble med i klubben. Det betyr at jeg har akkurat start. Ble med. Blir med. Har blitt med. En annen måte vi kan si, det er når vi lurer på hvor mange som kommer. Vi skal for eksempel ha fest, eller vi jobber på en restaurant, og noen ringer og bestiller bord. Da sier vi, hvor mange blir dere? Så her bruker vi også blir. I stedet for å si, hvor mange skal komme? Her vil vi vite 2, 3, 4, 10, hvor mange. Så vi kan, men vi kan også si, hvor mange kommer dere til å bli? Altså, hvor mange forventer dere at skal komme? Venter dere 10 personer, eller venter dere 12 personer? Så det er mye enklere å bare si, hvor mange blir dere? Men dere kan også si, hvor mange kommer dere til å bli? Så bli er et verb vi kan bruke i veldig mange situasjoner, og vi kan lage mye enklere setninger med å bruke bli. Vi bruker det også når vi snakker om noe som vi tenker at skal skje i fremtiden. Det blir fint vær i morgen, som vi snakket om tidligere. Et eksempel som vi bruker i Norge, at vi sier til barna våre eller til noen som har problemer, det blir nok bra. Det betyr at det kommer til å ende godt. Det kommer til å gå bra. Det blir nok bra, sier vi. Det kan vi også si når vi lager mat. Det blir nok godt, sånn sier vi. Men vi kan også si, i stedet for å si det blir nok bra, det kommer sikkert til å gå bra, er det vi mener. Altså mye enklere å bruke blir. Det blir nok bra. En måte å trøste folk på, eller gi dem litt mot til å fortsette. Jeg skal gi dere et eksempel til på dette verbet bli. Vi sier, for eksempel, jeg blir lei meg. Det betyr at jeg kommer til å være trist. Jeg regner med altså at jeg kommer til å være trist når noe skjer. Og når du så, hvis vi nå skal fortelle om noe som har skjedd, så sier vi da, jeg ble lei meg. Det betyr at da du ikke kom, for eksempel, så ble jeg trist. Da bruker vi blir der også. Da sier vi ble. Så sier vi også, når noe har, du har holdt på en stund med noe, så sier vi, du har blitt flink. Ikke sant? Du har blitt flink til å lære noe nytt. Nå synes jeg du har blitt, eller vi sier det til et barn som vi møter. Åh, så stor du har blitt. Det sier alle voksne til alle barn. Eller, åh, så tjukk du har blitt, hvis de har lagt på seg veldig og blitt tjukke. Det sier man ikke, men. Så, jeg ble lei meg da du ikke kom. Du har blitt flink i norsk. Det håper jeg at folk sier til dere. Og jeg håper at du blir glad når du ser på disse videoene.